For the Lord has chosen Jerusalem. He has desired it as his home. He said, This is my home where I will live forever. I will live here, for this is the place I desire. Da sier vi vel møtt til nok et program. Og programmet vårt det heter Fra Abraham til Jesus. Det som er interessant når vi leser gjennom Bibelen, det er å finne Gud hvor stor en frelse som Gud har beredt for den som elsker han. Tenk at vi kan si at alle mennesker som tar imot Jesus, de får rett til å bli Guds barn. Da er nødt til frelsen være så stabil, så fullkommen, at den har muligheten til å frelse alle mennesker av alle kategorier, i alle land, av alle stammer, folk og ett. Derfor har Jesus gjort et mektig frelsesverk. Og vi skal se fremdeles på det når vi er inne i tabernaklet, for det er det vi har kommet til i dag. Til å hjelpe meg også i dag, så har jeg med meg Arild Soltvedt, og du er velkommen til å være med, Arild. Ja. Det er godt at vi kan fordype oss i det som er det viktigste på jorden, frelsesverket som Jesus gjorde for oss på Golgata. Og nå har vi kommet til? Nå har vi gått igjennom det første forhenget, som Jesus sa, jeg er veien. Og nå skal vi begynne på den veien. Og det første som møter oss da, det er brennofferet. Og brennofferet, det var jo også, som vi tidligere har sagt, et bilde på korset, der Jesus offer seg for oss alle. Skal vi vise dem på bildet her hos oss? Så hvis vi ser nå, så har vi kommet inn gjennom porten, den tre portene som er her, og så har vi kommet inn i forgården, det vil si, nå har vi kommet innenfor. Nå er vi ikke lenger utenfor, men nå er vi innenfor. Og når vi kommer innenfor, så møter vi det brennoffere. Det er det første vi møter. Og så møter vi også tvettekaret. Vi kommer litt tilbake til det. Det er de to tingene som står ute i forgården. Og disse to tingene er det første vi møter i forgården. Ja. Det jeg vil bare si først om brennoffere, det er at selve målet på brennoffere, det var jo 5 alen langt og 5 alen bredt. Det var like, men høyden den var 1,5 alen høy. For omgjøre det i meter, så det vil si ca. 1,25 høy og 2,5 meter bredt. Men formen på brennofferaltet, det hadde en viss betydning. Ja, det har en stor betydning, for at hvis du ser, så ser du at det er firkantet. Brennoffer er firkantet. Og det forteller oss at uansett hvilken vei du kommer, hvilken hjørne du kommer ifra, når det gjelder verden, verdens fire hjørner, så er frelsen lik for oss alle sammen. Det finnes ikke forskjell for noen mennesker om man kommer fra nord eller syd, øst eller vest, så finnes det ikke forskjell. Frelse er lik for oss alle sammen. Og det som er likt for oss alle sammen, det er at når vi kommer inn gjennom porten og inn til brennoffer, er det det første vi møter. Det er det første vi møter. Det første vi møter når vi møter Gud, det er frelsen i Kristus Jesus. Det er det offer som Jesus gjorde for oss på Golgatas kors. Derfor vil hver eneste israelitt som kom gjennom disse portene og inn, han vil komme til brennofferet. Der ble han stoppet, og der måtte han gjøre opp først, før han kunne vandre videre. Det som er viktig, Torstein, det er jo det at seerne våre forstår at dette med de offerne som de bar frem på dette alteret, det som vi først skal snakke om, syndofferet, det ble jo i Gammeltestamentet bedt frem gang på gang. Men når vi snakker om Jesus og hans offer, så offret han seg en gang for alle. Ja, det må vi nesten si takk og lov til. Ja. Jesus han sier, jeg er veien. Da går vi inn gjennom døren. Jeg er sannheten, da er vi kommet inn i helligdommen. Og jeg er livet, da er vi kommet inn i det helligste. Jeg er veien, sannheten og livet. Og så sier han, ingen kommer til Faderen uten ved meg. Og da må det bety noe at Jesus, han har gjort et fullkomment offer, en fullkommen seier, og han har gjort et fullkomment verk
som gjør at det ingenting igjen. Og det som litt underlig, det kommer jeg på nå, det som litt underlig du vet, mange byggverk blitt bygget gjennom tidene. På alle byggverkene så har de bygd dem ferdig, og så har de funnet ut det noe som mangler. Og så har de bygd videre og videre, eller restaurert, som vi sier. Men tabernaklet ble aldri restaurert. Det ble aldri bygd videre. Det var fullkommen når man hadde gjort det ferdig. Da var det ingenting som manglet. Og det forteller oss noe fantastisk. Når Jesus gjorde i stand et frelsesverk for oss på Golgata, og han sa det var fullbrakt, var det ingenting som manglet. Alt sammen var fullkommen, så det trengs ikke gjøres en gang til. Det gjort en gang for alle. Derfor det Jesus sier til meg, kom til meg, alle som strever av tungt og bære, så jeg gir deg hvile. Det et fantastisk frelsesverk. Og derfor så møter vi dette brennoffere, og som du sa, så møter vi syndoffere, vi som mennesker. Men hvis vi ser inn i Bibelen, så ser vi at Bibelen begynner egentlig med brennoffere. For det et symbol på Jesus. På grunn av at Jesus hadde ikke synd, derfor kunne han heller ikke begynne med syndoffer. Han måtte nødt til å begynne med brennoffer, og derfor blir også kalt for brennofferalter også. For det Jesus gjorde, han var en stedfortreder. Men når vi kommer til Jesus ved brennoffere, så stedfortrederen allerede i orden. Men det vår situasjon innenfor Gud vi må ordne med. Og da får vi begynne med et syndoffer for at vår situasjon skal få lov til å få det utgangspunktet som nødvendig for å komme videre inn i dette som har med Guds velsignelse og Guds ord å gjøre. Derfor må vi bli frelst og født på ny til et levende håp. Derfor må vi ha dette forsoningsoffere som vi har der inne. Et syndoffer som forteller, jeg ønsker å bli kvitt mine synder, og den som har muligheten å gjøre dette Jesus Kristus. Han var også et syndoffer for oss, en stedfortreder for oss. Før vi nå skal snakke litt mer om selve syndofferet, så vil jeg nevne noe med selve brennofferet. På hver kant av brennofferet så var det satt opp alterhorn, og disse alterhornene pekte mot hver verdens hjørne. Hva disse alterhornene et symbol på? Det kan ha symbol på forskjellige ting, så vi ser, du ser kanskje litt, men det fire sånne horn som står på hver og peker ut. Det har litt med at dette brennoffret, altså Jesus, verdensomfattende. Men samtidig kan det også være at de bandt fram offre ved brennoffers horn. Så det kan ha flere betydninger. Men det peker altså ut imot de fire verdenshjørnene, som gjør at dette offer gjelder for hele verden. Jeg har pleier å si det sånn, at det ikke bare denne verden, dette offer gjelder for hele skapningen. Hele skaperverket. Himmel og jord, alt var bundet til Jesus. Så alt sammen beror på at Jesus gjorde et fullkomment offer. Jeg vil nevne en side med syndoffere som veldig interessant, som også Nyttestamentet nevner. Det var liksom når et syndoffer ble frem, så står det at blodet det ble bært inn i det aller helligste. Og så ble blodet smørt på disse her alterhornene, og så ble blodet tømt på bakken. Og så sier jo Nyttestamentet med dette med Jesus, at han måtte lide utenfor leiren, for når blodet ble bært inn i helligdommen, så skulle de ta kroppen på dyret og brenne på en uren plass utenfor leiren. Da sier skriften at vi skal gå ut med ham og lide med ham. Du vet at Gud har sagt at jeg har gitt blodet på alteret til å gjøre soning. Og derfor så var dette blodet veldig viktig. Det skulle være der, strykes på alterets horn. Det skulle gå inn i helligdommen. Det skulle berøre alle effektene som var i helligdommen, videre inn i det aller helligste. Det var veldig viktig med dette blodet. Fordi at det var forbindelse imellom paktens ark og dette brennoffret. Og den forbindelsen var blodet. Jesu blod. Derfor har vi adgang like inn til Fadra gjennom Jesu blod.
Og derfor så taler Johannes om et blod som renser. Vi har en talsmann, og så sier han at det renser oss ifra all synd. Derfor er det fantastisk med dette Jesu dyrebare blod. Og derfor så må vi ha en blodet med oss i all forkynnelse. I alt vi holder på med i evangeliet, så er det blodet med oss. For dette, det er Jesu blod som frelser oss ifra all synd. Nå var jo Jesus det fullkomne syndoffer. Selv om israelittene de hadde det som heter Yom Kippur, en forsoningsdag en gang i året, som skulle bort ta folkets synd. Men når Jesus ble altså korsfestet, så tok han bort verdens synd en gang for alle. Men så tok han blodet med seg inn i den himmelske helligdom. Og vi sa jo det at det blodet som ble tatt inn i helligdommen, da skulle kroppen brennes utenfor leiren. Vi som er kristne, vi befinner oss altså utenfor den himmelske helligdom, der Jesus er, og vi er her, og da skal vi lide for hans navn skyld. Ja, vi må nok så lenge vi er her på denne siden av evigheten bære Jesu Kristi vannære. Vi må nok det. Vi kommer ikke utenom det. Fordi at frelse, Jesu blod, Jesu kors, kommer aldri til å passe inn i denne verden. Det vil alltid bli kors. Vi vil alltid møte korset. Vi vil krysse hverandre. Og den dagen som kristendommen, eller kan du si kristendom, synker så dypt at verden syns den er flott, da har vi mistet blodet og korsets kraft. Vi kommer alltid, og derfor ser du også i det Nye Testamentet i Apostlenes gjerninger. Der står det nemlig at ufrelste mennesker våget ikke å holde seg nær til apostlene. Men de priste dem, de var glad i dem, de satte pris på dem, og de visste hvor de skulle gå hen. Men de våget ikke å være der. Og det hadde bare en eneste hensikt. Og det var dette. Når apostlene var i nærheten av det ugudelige, og det ser vi også Jesus når han var sammen med syndere, i nærheten av syndere, så avslørte nemlig apostlene og Jesus deres syndige liv. Han avslørte deres tilstand, så de kom i forlegenhet, og de følte at de passet ikke inn der. For det var noe som skilte dem, og hva som skilte dem, det var korset. Det var blodet. Det var brennoffret. Det skilte dem. Men når de da fikk gjort opp sin synd, og ordnet med sin synd, da var det ikke noe som skilte dem lenger. Da var de akkurat det samme, for da hadde brennoffret ordnet opp. Og da hadde de del i dette. Så derfor så må vi aldri dra forsoningsverket, kristendommen, så langt ned, at den blir dus med verden. Da har vi mistet korset og korsets kraft, og da brennoffere, da vil si, da er dette altere, det er tatt vekk. Det som er veldig viktig nå for oss å se her, det er at dette med offer, det er Jesus, når han offer seg selv, når han utøste sitt blod, da er synden fjernet en gang for alle. Man trenger ikke bære seg frem slik som de gjorde med syndoffer i ørken en gang hvert år. Så hvis et menneske i dag, som er kristen, begår en synd, så har jo han et offer til i forhold til gammeltestamentet han kan bære frem, og det offer heter skyldoffer. Ja, du kommer ikke i hug min syndeskyld, sier David. Så vi har et skyldoffer. Som egentlig, du skjønner, Jesus har ordnet en sånn fullkommen frelse. Og at om vi synder, sier Johannes, om vi synder, så har vi et blod som renser. Ikke renset, men renser imot all synd. Og så derfor så har vi et skyldoffer, fordi at vi bærer alltid med oss en del frukter fra det gamle livet, og vi gamle mennesker, det kommer igjen. Men da er det godt å vite at Gud har også ordnet med et skyldoffer på dette området, som gjør at du og jeg kan få lov til å vite, vi kan vandre trygt, for
For han har tatt det fullkomne offeret på seg. Det som er interessant med skyldofferet, det er jo det at det var en lov som het så her at når du hadde begått et brudd, du hadde tatt noe fra naboen din eller noe sånt, så skulle du ligge en femtedel til det du hadde tatt. Det vil si at skyldofferet dekker jo langt mer enn den skyld som du går og bærer på. Ja, heldigvis. Da hadde vi ikke nådd fram, for vi som mennesker, vi gjør litt galt i tanker, ord og gjerninger. Det kan ting vi sier som vi ikke burde ha sagt. Det kan ting vi gjør som vi ikke burde ha gjort. Men det godt å vite at Gud har også tatt med seg dette, så han dekker også dette. Det er det som er så fantastisk. Og dermed så går vi rett inn i brennofferet, og så finner vi dette. Vi skal jo ikke ta for lett på synden. Altså det jeg mener, at det er jo ikke bare liksom å synde, og så skal man si at det er bare til å gå til Gud og be om tilgivelse. Det må jo vi ha klar for oss. Men man skal heller ikke sitte hjemme, for eksempel, når man har gjort noe som er galt, tenkt, uriktig eller noe sånt. Liksom kjempe med samvittigheten, har jeg fått tilgivelse eller ikke fått tilgivelse. Det som er viktig, hvis du kommer til Jesus med et åpent og angrende hjerte, så kan du bære frem ditt skyldoffer, og så er du fri. Ja da, det er det som er så fantastisk. Og skulle det være ting du har gjort som du må kanskje gå og be om tilgivelse for, så vil den hellige ånd også hjelpe deg til det. Det hender av og til at vi må kanskje gjøre. Men det har ikke noe med frelse å gjøre. Det har ikke noe med ståstedet vårt å gjøre. Frelsen vår, den står sterkt allikevel. Den er myntet på Jesus Kristus. Det er veldig viktig at vi ikke flytter fundamentet fra brennofferet, fra Jesus til oss selv. Våre følelser, våre tanker, våre meninger, at ikke vi flytter fundamentet. Men at fundamentet også gjelder frelsen, den hviler fullt og helt på det Jesus har gjort for oss på Golgata kors. Der hviler grunnlaget. Og derfor sier også Paulus det i Korinterbrevet. Han sier at dere må bygge videre på den grunnvoll som er lagt. Og så sier han, skulle noen ha bygget med høy, strå, materialer som brenner opp, skulle noen ha gjort det da, at det kunne være noen sånne materialer innimellom, så sier han, da brenner det opp, men ikke grunnvollen. Da skal det bli frelst som doglem ild, for at grunnvollen holder. Det er det som er så fantastisk. Derfor må vi ikke flytte fundamentet, men fundamentet må være på Jesus Kristus. La meg få lov til å lese et vers fra Esaias, det 53. kapittel. Det er jo et veldig kjent kapittel. Det er jo snakk om Jesu lidelse. Men det er veldig interessant, for det står så her. Men det behaget Herren å knuse ham. Han slo ham med sykdom når du gjør hans sjel til et skyldoffer. Skal vi slå fast en gang for alle at vi kan ikke korsfeste Kristus to ganger. Han har fjernet det som er syndens rot i ditt liv, men du kan komme til Jesus når du har begått noe som er, gjort noe som er galt, og så kan du komme med et skyldoffer. Ja, du kan det. Fordi at du skjønner at Jesus har båret fram et fullkomment offer. Og så er det slik, vi hadde en ting til ute i den foregården, det var tvettekarret. Og du skjønner at når prestene skulle gjøre tjeneste her inne, når vi skal inn i helligdom og gjøre tjeneste, så har også Gud ordnet med et kar som de kunne vaske seg i. For skal du gjøre en tjeneste, det gjør vi når vi går til bord, så det vi vasker oss. Så kunne de gå til tvettekaret, som var laget av kobber. Og så kunne de få lov til å vaske seg i det vannet som var der. Og det gjorde de når de gikk inn, og når de gikk ut igjen. Og det er et fantastisk bilde også. Det kan være flere bilder, men bilde også på Guds ord. Ordet gjør at vi blir rene. Og derfor så har vi et vaskemiddel i Guds ord, som gjør at vi kan få lov til å rense oss ved et vannbad i ordet i Bibelen. Og på den måten så kan vi få lov til å oppleve vi blir rene og kan tjene Gud på denne måten. Derfor så er det så fantastisk, og jeg har lyst til å slutte med det i dag. Du har ingen grunn til å ikke ta imot Jesus. Han har gjort alt i stand for deg. Og du har ingen grunn til å gå ifra Jesus. Jesus har også ordnet alt som skal til
for liv og Guds frykt. Og det er han som begynner, og det er han som fullender også. Derfor, hold fast i Jesus. Gå til han med alt som ligger på deg, og du skal oppleve han hjelper deg for sitt navns skyld. Takk for i dag. This is my home where I will live forever. I will live here, for this is the place I desire.